Jeg peaker mitt. Det flasher nå. Rust han går av, tror jeg. Ydlig høyen. Vi har bombet. Tror jeg hørte han andre. Ja, han er second midis til takk. Second mid eller underpass. Send opp, send opp, send opp, send opp. Åh, oi! Oi! Flala! Var det en? Bare aimbot da! Ja! Det var, what the fuck? Hæ?